Masten ligger i Voksenåsen i Oslo. Nærmeste nabo er Kongsseteren. Erik Dalgaard er Hans Majestet Kongens vaktmester. Kongsseteren hadde lenge en basestasjon for mobil inne i bygningen. Den viste seg å være bare én meter fra Erik Dalgaards arbeidsplass. Han mener den også var en viktig årsak til sykdommen. Arbeid ved kongehuset er underlagt omfattende taushetsplikt. Men Erik Dalgaard ønsker å bruke lovens mulighet til å snakke om sin egen helse. Ja, jeg utsetter meg for en viss risiko for at jeg får sparket etterpå. Men jeg synes det er viktig å få satt et ansikt på eller overfølsomhed. Jeg har vært veldig forsiktig i nesten 10 måneder. Oppfordret fra arbeidsgiveren til jeg ikke å snakke med noen om dette. Men etter hvert som jeg har sett på tausesplikten i forsvaret når det gjaldt elektromagnetisk stråling i kviksagen, så kom det frem det at det ikke er tausesplikt når det gjelder helseskade og andre ting. Erik Dalgaard får nå jobbe på Slottet i Oslo sentrum, men har i store perioder vært helt eller delvis sykemeldt. Han søker nå om yrkesskadeerstatning for stråleskadene fra sitt forsikringsselskap. Saken er svært spesiell i Norge. Avgjørelsen kan komme til å gjelde flere. Det er jo yrkesskade 24 timer i døgnet for meg som har jobbet som vaktmester med boplikt. Så det går veldig langsomt å få noe respons tilbake fra forsikringen. Men jeg håper snart det kommer noe. Men hvis du får et nei, hva gjør du da? Da er jeg tvungen til å gå videre med rettssak. Jeg har ikke noe valg. Jeg mener ikke det kan være tvil om hva som har gjort meg syk. Dalgaard og andre mener de møter bastant motstand hos myndigheter og bransje. Telenor påberoper seg hensynet til rikets sikkerhet for å holde oversikten over mobilbasestasjonene hemmelig. Hvorfor er sikkerhets- og forsvarsinteresser opptatt av den lave strålingen? Igjen handler det om øst mot vest. Kina, Russland og mange land i Europa har en strengere grense enn Vesten. I vest har NATO-landene så å si den samme strålegrensen. I National Security Archives finner vi et notat fra 1977, skrevet av den militære etterretningen. Det hemmelige notatet forteller om flere funn i Sovjetunionen. Lav eksponering fra elektromagnetiske felt kan ha større negativ helseeffekt enn til nå antatt i Vesten. Notatet er fra CIA-sjef George Bush senior til president Jimmy Carter. Bush skriver, skal vi ta hensyn til helsefaren, vil det få store økonomiske og strategiske konsekvenser. Det amerikanske forsvaret er tungt inne i IEEE. Michael Murphy fra Luftforsvaret var den forrige lederen av strålekomiteen. Det handler rett og slett om at det amerikanske forsvaret er storforbruker av materiell som stråler. I Luftforsvaret, i marinen og i hæren. Radio, radar, satellite communications, electronic countermeasures and you know some specialized research type of equipment. So it's quite a large spectrum of sources that we have a need to assess out there. Dagens høyteknologiske soldat er utsatt for stråling fra mikrobølger hele dagen. Det gjelder både amerikanske styrker og de norske. Utstyr som stråler er med både i trening hjemme og i kamp ute. Strengere strålegrenser vil påvirke operasjonene, bekrefter det amerikanske forsvaret. Anytime you're going to lower an exposure limit like this, if you were going to do that, then you would have the impact of needing additional real estate around the source, or again, you'd have to reassess all the sources that you currently have out there. Forsvaret utsetter folk for stråling, men er selv med på å sette grensene for hva som er trygt. Ikke et problem, mener Forsvaret selv. The IEEE and those who are part of this group have a code of ethics that you are supposed to adhere to. You're expected to adhere to. As a professional, you have an ethical obligation to do the right thing, not the thing that, you know, is necessarily the popular thing to do or the thing that your company tells you to do.
The people that are here, they're honestly interested in doing the right thing. We want to protect people. Forsvaret har altså interesse av å tillate høye strålegrenser. Hvordan er det mulig at både forsvar og industri er gitt så mye makt? IEEE har hatt stor innflytelse både i USA og Europa. Påvirkningen kan følges helt til Norge. Altså, jeg ser ikke at vi skal ha noe formening om det. Vi følger Verdens helseorganisasjon. Vi følger ikke de amerikanske standardene. Men disse har hatt en betydelig innflytelse på WHO. Ja, hvordan da? Det har vært et betydelig samarbeid, en betydelig kontakt. Hvis du ser på de som sitter i ICNIRP og sitter i WHO sitt ekspertpanel, så er det mange forskere fra Europa som ikke har noen tilknytning til USA. Michael Repacioli sier ICNIRP og WHO er uavhengige. Men også i ICNIRP jobber et av medlemmene i det amerikanske luftforsvaret. Repacioli ble selv kritisert for at stråleprosjektet hans i WHO